Etter nesten ett år med tiltak begynner det å tære på. Jeg er skikkelig lei. Det tar aldri slut, det her. Jeg har bare fått nok. Man merker jo på det. Man får jo på det psykisk press på det også. Jeg sitter inne, sammen med bikkja mi. Det er det som holder livet med. Men det er ikke slutt med nye tiltak, varslet helseministeren i dag. Et R-tall på 1,3 kan allerede i neste uke føre til ytterligere innstramminger nasjonalt. Hvis dette får lov til å fortsette, så vil det føre til at veldig mange blir smittet på kort tid, og da vil også alt for mange ha behov for sykehusbehandling og bli alvorlig syk. At R-tallet er på 1,3 betyr at 100 personer smitter 130 andre. Da vil smitten øke veldig raskt, og ser vi nå 75 dager fram til 17. mai, så betyr det at vi kan ha 50 ganger flere smittetilfeller da enn vi har nå. Men hvis smittetiltakene nå virker, kan det kanskje bli siste runde med innstramminger. Hvis vi går ut av april med en smitte på under 1, og samtidig har fått vaksinert så mange som har planlagt for, så kan vi lette på tiltak og likevel tåle at smitten øker uten å måtte stramme inn igjen. Klarer vi å holde smitten lavt ved utgangen av mai, så vil vi kunne leve ganske normalt inn mot sommeren, mens vi vaksinerer de siste voksne som ikke har fått tilbud enda om vaksine, og det vil være en stor fordel. Det føles som visse ganger de vil komme med strenge tiltak for å hjelpe til, men det hjelper jo ikke. Alle er lei, men vi må bare bite tennene sammen og holde ut.